Ja, da skal jeg synge en vise som... Ja, det er faktisk den første visa jeg sang i kringkastingen. Nei, svart. Da fikk jeg, jeg tror jeg hadde et kvarter. Sang i fire viser. Mm-hmm. Og det var før husmannspolka hadde kommet, før musevisa, før alt mulig. Det var bare jeg som tuslet opp her og hadde med mine gitaren. Og så sang jeg gammel vise som faren min hadde lært meg. Det vokste opp en lilja ut i dalen. En liten blomster tærna der opprant. Jeg stansede og så på denne tærnan. Til tårene på mine kinder rann. Lilla vennen har mig övergivet. Fordi at jeg så fattigen var. Og derfor må hun søge seg en anden en. En anden en som rikdommen har. Ja, mange har rikdom her i verden. Som perler og det rødeste gull. De får dog intet andet efter døden. En svøbeklut og tre skuffer mull. Og Lazarus han var jo så fattig. Han levde her i verden i stor trang. Han fikk nok ingen kostelig begravelse. Men englene i himmelen de sang. Om noen ut av eder nu vil vide hvem denne visan diktat har, så er det Anton Nilsson ifrån Värnamo, från Venerskogen socken han utdrog. Så reiste han og etterlot seg navn og adresse og antagelig et hjertesår da.